Hei og velkommen til min norske retro gaming video. Jeg er gamer for fun, og i dag skal jeg spille et av favorittspillene mine fra barndommen, Harry Potter og Mysteriekammeret på PC, i den norske versjonen. Harry Potter bodde i Hekkveien 4 med sin ekle onkel og tante og deres motbydelige sønn, Dudleif. Harry satt ofte innelåst på rommet sitt, og enda han var en trollmann, kunne han ikke rømme. For han hadde ikke lov til å bruke magi utenfor skolen. En kveld dukket opp en husnisse som het Noldus. Harry Potter må ikke dra tilbake til Galtvort. Hvis Harry Potter drar tilbake til Galtvort, er han i livsfare. Noldus forsvant, og kort tid etter kom Ronny og brødrene hans, Fred og Frank, i en flyvende Ford Anglia for å redde Harry fra innesperringen. De fløy ham hjem til Hie, huset sitt, hvor han tilbrakte resten av sommeren, før han forflyttet seg med flumpulver til diagonalmenningen. Jeg har alltid funnet den norske dubben av filmene og spillene ganske morsomme, fordi de høres så rart ut sammenlignet med originalstemmene. Harry møtte Gulla, søsteren til Ronny, og de gikk sammen til Snirkel og Black, hvor den berømte forfatteren Gyldeprins Gullmedal signerte sin siste bok. Du store, det er da vel ikke... Nei, det kan da ikke være... Det er det! Det er Harry Potter! Mine damer og herrer, dette er det perfekte øyeblikk til å komme med en viktig kunngjøring. Det er meg en stor glede å kunne meddele at jeg vil overta posten som lærer i forsvar mot smertekunster på Galtvort. Ved på at hun likte det, hva, Potter? Den berømte Harry Potter kan ikke gå inn i en bokhandel engang uten å havne på første sida. La han være i fred. Det var ikke han som ville ha det sånn. Potter, har du fått deg kjæreste? Nå må vel foreldrene dine sulte en måned for å betale for alle bøkene du trenger på Galtvort. Det er det minste jeg kan gjøre for å hjelpe fattige og trengende. Det er jo originale Olsemann Junior-skuespilleren som spiller Benny, som er Harry Potter i disse spillene. Lars Berthaug Andersen, som spiller Harry Potter i både de to første spillene og de tre første filmene som er dubba. Harry, toget har gått fra oss. Galtvort-ekspressen gikk for 5 minutter siden. Å nei, hva skal vi gjøre? Vel, jeg vet at fatteren brukte Ford Anglian på jobben i dag morges. Den står parkert borti veien her. Okay. Dette PC-spillet er jo en av de få jeg har klart å runde 100%. Så dette blir på en måte en slags let's play, og samtidig også en walkthrough, siden jeg husker fortsatt ganske mye fra spillet. Etter å ha forsikret seg om at ingen så på, tok Harry og Ronny av i den gamle Ford Anglian. Her ser man jo også et par grafiske feil, hvor du da ser en del grafikk fra senere i spillet, som bokhyllene og en del andre ting som ikke helt ordentlig klart å loade seg inn i spillet riktig. Jeg tror vi er nesten fremme. Å nei, ser ut som bilen tar kvelden. Kom igjen, bil! Kom igjen! Hvis dere har noen synspunkter eller kommentarer til videoene når jeg spiller, så gjerne legg igjen kommentar under videoen. Ta gjerne også trykk på like og abonner på kanalen min for å se flere videoer både på norsk og på engelsk. Prylepilen. Ta det rolig, Ronny. Jeg kommer og hjelper deg. Bare hold ut. Det er ingenting mer jeg kan gjøre. Skynd deg, Harry.
Som sagt, jeg kan dette spillet ganske godt, så det kommer til å bli både en del walkthrough og en del hemmeligheter som jeg mest husker fra da jeg spilte spillet sist. Så det er jo lurt å passe på å ikke bli most av disse greiene. Kister kan åpnes med Alohomora-formelen. For å kaste en forhekselse, trykk og hold inne venstre museknapp. Alohomora! Noe dere kommer til å se også senere, som er bedre enn i det første spillet, som jeg også har spilt igjennom, er jo selvfølgelig at når du skal lære deg formel i dette spillet, så bruker du piltastene som et slags dansespill i forhold til hvordan du markerer rundt formelen, i motsetning til første spillet, hvor du må bruke musa, flytte den rundt en markør for å lære formelen. Så det er mye lettere å få høy score på læringen av formelene i dette spillet, kontra det første spillet. Gå opp til den for å lagre spillet der du er nå. Når du besvimer, går spillet automatisk tilbake til der du sist tok på en lagringsbok. Da lagrer vi spillet her. Så tar vi en av de første hemmelighetene. En del av statuene i spillet kan bli brukt for å hente opp for eksempel allsmaksbønner eller andre type ting. Jeg vedder på at jeg kan få den bagasjen bort til kanten med en Vipendo-formel. Alt er like morsomt å høre på klatre lydene Harry gir fra seg. Denne greina skviser meg som en kveleslange. Prøv å ikke bli most av denne her, så da går vi på, og så stopper vi opp til den er ferdig. Sjokoladefrosk? Sjokoladefrosker gir deg en litt styrke, og så smaker de så godt. Dette er en måte man kan se hemmelige dører med blant annet denne lyntegnet da. Så det er lurt å se gjennom dette gjennom hele spillet for å ikke gå glipp av noen av de hemmelighetene som ligger her. Vipendo på denne greina og få den vekk fra meg. Jeg synes jeg ser en følsom flekk akkurat der. Vipendo. Takk, Harry. Det skal jeg ikke glemme. Å nei! Der tar jeg selvfølgelig Ford Anglian og stikker av. Som vi kanskje ser igjen senere i spillet. Jette om fatteren blir bli for at jeg mistet den flyvende bilen hans. Men nå må vi komme oss videre. Tenk om professor Slur finner oss ute så sent. Det er jo det han gjør i filmen, og nesten utviser både Harry og Ronny fordi de tok og krasjet inn i prylpilen. Ubåtsformelen gir jeg ikke bare lys. Du kan også bruke den til å få frem skjulte magiske gjenstander. Dette er jo spillet sin tutorial der for de som ikke har spilt det første Harry Potter-spillet, eller de som trenger en liten oppfristning fra det foregående spillet før de spiller dette. For å hoppe, løp frem til kanten og trykk på høyre musetast. Prøv å få ned bønnene på alle hyllene, Harry. Det der er Bertram Butts allsmakbønner. Jeg må samle så mange jeg kan. Jeg får nok bruk for dem senere. Ja, det skal ikke spoile noe av hva som skjer på slutten av spillet, men vi kan si at Fred og Frank er involvert, og at det er en ganske morsom prank som de gjør mot slutten av spillet, hvis man klarer å fullføre det. Kom deg ut på denne hylla her! Bruk Vipendo for å dytte blokken mot meg, og bruk blokken til å hoppe til kanten.
Jeg spiller jo dette spillet her med tastatur og mus, selv om jeg også har sett at det er mulig å spille med en spillkontroll, som jeg muligens prøver på senere. De to første Harry Potter-spillene har jo en god del slike hemmeligheter og knapper som man kan trykke på i rundt omkring i verden. Og finner du flere av dem, så vil du få forskjellige opplåsninger i spillet. Dette er et trollmannskort i bronse. Det finnes 50 av disse spredt rundt på Galtvort. For hvert tiende kort får du en permanent økning i utholdenhet. Trykker du på Escape-tasten, kan du gå til Folio Magi og kikke på trollmannskortene du har funnet. Det kan være en stor fordel å samle både på bronsekortene og sølvkortene. Og for hvert tiende sølvkort du samler, så får du også et gullkort. Da får du mer liv, og du får større sjanse for å klare gjennom spillet uten at det blir for store for vanskeligheter. Her er jo en av de statuene som kan skytes flere ganger med Mipendo. Disse to kan brukes to ganger hver. Sjekk at det ikke er noen hemmeligheter her som vi ikke får med oss. Det er det ikke. Og da er det stoppet å regne. Her ser vi det Galtvort i all sin prakt foran oss. Det har sluttet å regne. Da er vi i alle fall tørre når vi blir utvist. Kom! Vi må komme oss opp på skolen! Til tross for at de pusher på at du må forte deg for å komme deg på skolen, så har du fortsatt tid til å gå rundt og utforske skolen før man må gå inn på den. Jeg anbefaler jo alle som eventuelt vil spille spillet her senere, hvis dere får tak i det, og utforske en god del av omgivelsene. For det er ganske mange hemmeligheter og ting som man kan gå glipp av hvis man bare går rett etter der hvor spillet vil at du skal gå hele tiden. Jeg håper ikke Ronny har gått seg helt bort. Det er ikke sikkert du får like mye tid senere til å finne opp disse hemmelighetene, så det er lurt å ta dem med en gang man kan. Denne dragestatuen kan også bli brukt flere ganger for å få tak i flere bønner. Løper litt ekstra etter Ronny. Men som vi ser her borte, så er det jo også en kiste her som kan åpne med Alohomora, som er en av de mest brukte formlene i de første Harry Potter-spillene. Jeg husker jo da både spillene og filmene var populære på den tida, så var det jo en del virkelighetsgodteri og ting fra Harry Potter-filmene, blant annet sjokoladefrosker og Bertram Butts allsmaksbønner. De smaker ikke helt som de sies at de skal gjøre i filmen, men de smakte ikke normalt til å være godteri for barn da. Så har vi enda en kiste som vi tar og åpner. I tillegg til nok en lyndør for en hemmelighet. Denne hemmeligheten her kan vi dessverre ikke gå til enda før vi har fått revenue-utfordringen. Eller revenue-formelen. Men den får vi jo litt senere i spillet, så da kommer vi tilbake hit for å åpne den døra. Tillegg så har vi også et trollmannskort i bronse her oppe. Kan heller ikke komme til den før vi har fått sprettilett-formelen, som også er senere i spillet. Men den døra her kan vi åpne, og her har vi en del hemmeligheter her inne også.
flere elsmaksbønner og en kiste som er låst. Hvis dere har lyst til å se flere videoer i denne serien, eller flere spillvideoer på norsk, ta gjerne og legg igjen en kommentar i bunnen av denne videoen. Klikk på abonner-knappen og en tommel opp, så hjelper det mye i laging av neste videoer. Da er vi endelig inne på Galtvort. Gryffingsovesalen er like her borte, husker du vel? Hvis man sammenligner det første og andre spillet, så er de ganske like, med et par grafiske forbedringer i figuranimasjonene og omgivelsene. Her har vi en kiste som vi tar åpner. Ingenting på andre siden. Noen bilder kan inneholde hemmeligheter, men de som er her nede gjør ikke det. Da kaster vi pendo på disse rustningene også. Vi kan også kaste det flere ganger med pendo. Oppe ved våpenseiler så ser du også at det er en kiste, men den kan vi heller ikke få tak i før vi har fått sprettelett i formelen. Her borte har vi utgangen fra den første formen vi lærer i spill nummer 2, nemlig Rictus Sempra. Så når vi er ferdig med den første timen med utfordringen der, så kommer vi ut her. Da skal jeg bare gå litt bortover her før vi tar og følger etter Ronny for å se om vi ikke har noen hemmeligheter som vi kan finne her først. Denne er det nok en del som misser på spillingen sin, så det er viktig å se rundt i alle omgivelsene for å se om det er steder som dette. Her er det bare en artsmaksbønn som jeg kan ta foreløpig på grunn av ektoplasmaen som blokkerer. Den kan vi fjerne med skrubbe rundformelen som dere har utgangen til utfordringen rett foran oss her, litt senere i spillet. Som veldig stor Harry Potter-fan så har jeg faktisk spilt gjennom alle Harry Potter-spillene som er utgitt. Helt fra de to første på PC, gjennom GameCube-æraen, over på Xbox, og så til slutt på PC på de to siste spillene. Og Harry Potter og Mysteriekammeret er absolutt mitt favorittspill av alle spillene. Da går vi tilbake og henter opp de tingene som vi hadde i stad, i tillegg til å ta en gang til på den heksa. Før vi følger etter om. Hvis det er noen av dere som ser på videoen som spilte gjennom de første spillene eller dette spillet, tar jeg også gjerne å legge inn en kommentar under og fortell hva dere syns om det spillet her, eller hvilket som er deres favoritt Harry Potter-spill gjennom tidene. Sovesalene her oppe, Harry! Og til slutt er det portrettet av den tynne damen. Gi henne passordet, og la oss komme i seng. Jeg trodde du hadde passordet. Hvorfor skulle jeg ha passordet? Hvorfor skulle jeg ha det?
Jeg har jo vært sammen med deg helt siden vi kom hit. I motsetning til første spillet så ser vi nå lipsynken gjør at munnene åpner og lukker seg. I det første spillet så var det ikke åpning og lukking av munnene når figurene snakket. Jeg hørte en utrolig historie om at dere to holdt på å bli utvist på grunn av en flyvende bil. Lipsynken passer også ganske bra til den norske oversettelsen. Kjøttlappfugl. Så hyggelig å se deg igjen, Potter. Der har vi dere jo. Litt av en entré, skikkelig pangstart på det nye året. Og forresten, mutteren er illsint. Dere to må få vite om bønnebyttesystemet vi har ordnet. Det baserer seg på Bertrams allsmakbønner. Her er jo det bønnebyttesystemet som vi har snakket om tidligere, hvor det da går ut på å samle så mange allsmaksbønner som mulig. Og det er noe vi kommer til å prøve å gjøre. Selger vi ting mot den tilsvarende verdien i bønner? Hvor skal vi liksom finne alle disse bønnene? De er gjemt her og der. Det er vanskelig å unngå dem. På et blunk har du nok til å begynne å handle. Det blir sikkert en fornøyelse å gjøre forretninger med dere. Jeg kommer til å la videoene være rundt ca. 20-30 minutter lange, slik at det ikke blir for lenge å sitte og se på hver av dem. Da Harry kom inn døra til oppholdsrommet, ble han hilst med et velkomstbrøl av de andre griffingene. Harry og Ronny ble helter på Galtvort etter sitt lille mellomværende med prylepilen. Den natten sov Harry godt og gledet seg til sin første dag på Galtvort. God morgen, Harry. Nå skal vi ha svarteforsvarsteamet med professor Gullmedal. Og jeg elsker bøkene hans. Han skriver så utrolig godt. Forsvar mot svartekunster i 4. etasje. Da skal vi ha den første timen i forsvar mot svartekunster og lære formelen Rictus Sempra. Som også er en av de formlene som vi bruker i trollmannsduellene som vi kan ha senere i spillet. Bare ta en liten titt her at vi ikke har noen flere hemmeligheter som har kommet tilbake. Det er det ikke. Nå kan vi følge etter Ron Hermine opp til teamen med professor Gullmedal. Harry, forsvar mot svartkunster er her oppe. Prøv å skynde deg litt, Harry. Tenk, vi skal få se Gyldeprins Gullmedal i egen høye person. Som du sikkert forstår, så er Hermine en stor fan av Gullmedal, til tross for at han muligens ikke er den helten som alle tror han er. Da skal vi ta og åpne opp den kista her, og så er vi vel snart ferdig med første episode. Så der har vi da et trollmannskort til. Du tøyer tålmodigheten min, Potter. Og her har vi en lagret spillboks, og dette er perfekt sted å avslutte denne videoen. Rett etter vi har tatt og sett på de to trommelskortene vi har fått, og her ser dere også en grafisk feil i spillet, slik at du ikke ser kort i seg selv, men ser en annen grafikk som ikke blitt lastet helt ordentlig inn. Her ser dere da at vi har 11 gullkort, 40 sølvkort og 50 bronsekort. Vi har fått ett sølvkort og to bronsekort. Så det er alt fra første del. Da skal jeg ta og gå og lagre på boka her. Og så, dette har vært Gamer for Fun, den første episoden i Harry Potter og Mysteriekammeret, en norsk retrospill-videoen min. Part 2 kommer senere, og til da, ta vare på deg selv, og så ses vi i neste spill-video.